Hei og velkommen til her til Fokus Kirka. I dag er en ny dag for både deg og for meg. Det er blanke ark som ligger foran, og du og jeg, vi kan faktisk skrive historie i dag. Det er fantastisk, for dette er dagen som Herren har gitt. Jeg vil bare si det at i dag så kan du skrive, jeg har et tema, jeg har et faktisk, jeg opplever det, Gud vil vise deg noe. Og temaet i dag, det er å stride troens gode strid, halleluja. Men først, la oss be litt i gang. Far i himmelen, jeg bare takker deg for at du er her, og du er der hos den som lytter akkurat nå, Herre. Takk, Helligånd, for du er allestedsnærværende, og takk for at du vil åpenbare ditt ord, Herre, sånn at ditt rike vil manifestere seg i våre liv. Herre, vi velsigner deg. Vi velsigner og vi takker deg for frelse, for Herre, det du har gjort i våre liv. Vi er en ny skapning, vi har en ny identitet, og vi lever, Herre, ut ifra kilden som er deg, Jesus Kristus. Så berør, Herre, denne formiddagen, hver enkelt som lytter. Åpne opp øynene, troens øyne og troens øre, Herre. Så det blir virksom til kraft, Herre, og under tegn og mirakler i den enkeltes liv. I Jesu Kristi navn. Halleluja. Å stride troens gode strid, det kan du ha som en heading, og så får vi gå igjennom dette her. Jeg har noe krutt til deg, og sånn er det alltid med Herren. Han har alltid gode ting for oss. Men la meg bare stille et spørsmål. Har du noen gang hørt noen si, hvis det er Guds vilje, så vil det skje? Ja, jeg tror det. Jeg har hørt det veldig mange ganger. Å si det på den måten, det er veldig naivt. Og faktisk et ansvarsfraskrivelse. For det som egentlig sies, det er at Gud er ansvarlig for alt som skjer i livet mitt. Og jeg har ingenting med det å gjøre. La meg si en ting. Det er ditt og mitt ansvar å forstå hva som ligger foran. Foran deg og foran meg, og velge utifra det å gjøre de nødvendige grepene eller handlingene som faktisk kreves. Gud har lagt foran oss et løp. Foran ditt liv så er det et løp, men vi må selv søke å følge det løpet. Det løpet, ja, det er så enkelt. Ditt kall og mitt kall. Og det er nemlig dette som har med tro å gjøre. Bibelen sier det i Hebreerne 11:6, så sier den at uten tro er det umulig å være til behag for Gud. Du skjønner det? Tro, alt er basert på tro i Guds rike. Det er mulig å behage mesteren hvis ikke det er tro i bildet. Så når vi leser dette, så forstår vi også at uten tro er det umulig å fullføre løpet. Det er umulig å fullføre kallet, eller den hensikten som Gud har lagt ferdig foran deg og foran meg. Så alt du har lært igjennom forkynnelsen og undervisningen, ja, alt dette du har blitt skolert opp på, det spiller ingen rolle hvis det ikke er, hvis det ikke ved tro har blitt levende for deg. Amen. Så at vi kan fylle oss med all nødvendig kunnskap, all nødvendig visdom, men hvis ikke det blir til tro for oss, så, eller har blitt levende, så er det fånyttes. Du skjønner at du kan sammenligne nettopp det, altså kunnskapen med for eksempel en bil, der troen er drivstoffet. Du hørte hva jeg sa? Kunnskapen, det er bilen, og troen er drivstoffet. Men alt du har lært ut fra Bibelen, forkynnelsen og undervisningen, den har du satt sammen til denne flotte bilen som du har nå foran deg. Men du kommer
liksom ingen vei. Eller du får ikke fullført ditt kall. Eller den forutbestemmelsen. Eller det som er ditt løp for ditt liv. Uten at drivstoff som er din tro er virksom i, i ditt liv. Det vil si, ikke sant, du må fylle bilen med gas, med sånn bensin eller diesel. Så kan den bilen begynne å rulle og gå. Sånn er det også med ditt liv som Gud har gitt deg. Det er at du er full av visdom, du er full av kunnskap, du har hørt alt som denne boka kan ha å by på og si, men du mangler tro til det. Og hva er da tro? Tro, det er for eksempel, det er en livsstil. For Romerne 1,17 sier, den som er rettferdig av tro skal leve. Tro er mange sider. Tro er en holdning, for eksempel. Det kan du lese om i Matteus 14, og 28 og 29. For der står det nettopp, der ser du holdningen til Peter. For Peter svarte Jesus, og der sier Peter, Herre, hvis det er deg, så be meg komme til deg på vannet. Og da sier Jesus, kom! Og da Peter var kommet ut av båten, så gikk han bortover vannet for å komme til Jesus, står det. Og det er utrolig herlig. Og så er det at tro, det er også en bekjennelse. Du vet at Markus 11, 23 taler om at, for sannelig sier jeg dere, den som sier til dette fjellet, løft deg og kast deg i havet, og ikke tviler i sitt hjerte, men tror at det han sier skal skje, han skal få det som han sier. Amen. Så vet vi også at tro, det er også en handling i nettopp det som har med tilbedelse å gjøre. For Hebreerne, som jeg har sitert allerede, i 11,6 sier at, men uten tro er det umulig å være til behag for ham, for den som kommer til Gud må tro at han er til, og at han er den som belønner dem som søker ham med iver. Tro, vet du, det er også et frø, og det frøet, det vokser. Det er også tro. For Jesus sier i Matteus 17, og vers 20, så sier han, for sannelig sier jeg dere, hvis dere har tro som et sennepsfrø, kan dere si til dette fjellet, flytt deg herfra til dit, og det skal flytte seg, og ingenting skal være umulig for dere. Herlig ord. Så vet vi også at tro, det er også en åndens gave. Romerne 12, og vers 3 sier, i kraft av den nåde som er gitt meg, sier jeg til enhver som er iblant dere, at en ikke må tenke høyere om seg selv enn en bør tenke, men tenke med besinnelse. Alt ettersom Gud har tildelt hver enkelt et mål av tro. Går du til 1. Korinterbrev, kapittel 12, og vers 7 og vers 9 der, så står det, men åndens åpenbaring blir gitt til hver enkelt etter hva som er gagnlig. Og vers 9 der, fra det siste delen av vers 9, til en annen tro ved den samme ånd. Så du ser og du skjønner at vårt forhold til Gud, det starter med tro. Og det er troen som bærer oss sammen med han gjennom alle omstendigheter. Halleluja. Om vi ikke har tro, så vil Gud la oss leve uten ham, dø uten ham, og eksistere uten ham i all evighet. Du skjønner, Gud vil aldri tvinge sin plan på ditt liv, eller på mitt liv, for han, eller å ta imot dette her, men bare tenk på alt som skjer på grunn av tro. Men Gud, han er gentle, han vil ikke tvinge hverken noe på deg eller noe på meg. Alt skjer ved tro. Og hva skjer ved tro? Jo, du blir frelst ved tro. Kan du lese Romerne 10:9-10? Du lever ved tro, det har vi allerede lest i Romerne 1,17. Det er altså flere vers på det, som Galaterne 3,11 og Hebreerne 10,38. Du ber troens bønn. Du gjør det i tro. Jakob 5,15. Du kjemper troens gode strid. 1. Timoteus, kapittel 6 og vers 12. Vi bevarer troen. Det ser du i 2. Korinterne 5,7.
Vi taler troens ord, det ser du i Romerne 10:8. Vi er til behag for Gud, det har vi også lest om, Hebreerne 11:6. Vi får godt vitnesbyrd ved tro, det ser du i Hebreerne 11:2. Og vi hever troens skjold, som Efeserne 6:16 sier, og vi inntar rike ved tro, som Matteus 11:12 sier. Så tro, det er full visshet om det en håper på, som Hebreerne 11:1 sier. Når du legger tro til håp, så vil disse tingene begynne å manifestere seg i nettopp ditt liv. Da er du selvfølgelig klar over at Jesus snakker om det som har med Gud å gjøre, og som ligger innenfor ditt kall, ditt oppdrag og din løpebane. Du kan ikke ha tro for noe som er i strid med Guds ord og Guds plan for ditt liv og, og forvente at det skal skje, liksom. Nei, når du kjenner ditt kall, så kan du bruke troen din og oppleve at det skjer store ting rundt deg og igjennom deg. La meg si følgende. Tro er grunnleggende i forhold til det som har med Gud å gjøre. At det er utrolig viktig hvor hvor mange disipler eller kristne som aldri har blitt undervist i nettopp dette med troens ord og prinsipper. Men det Nye Testamentet har masse å vise om tro, hvilken instrukser som ble gitt om tro, og så videre, og så videre. Og Jesus befaler oss til å ha tro til Gud. Det ser du i Matteus 11:22. Ha tro til Gud. Det er en befaling, det er ikke en anbefaling, men det er en befaling. Ha tro. Så forteller Jesus hvordan vi kan bruke denne troen til å flytte fjellene våre i livet. Med tro kan vi overvinne hindringer på veien mot målet for vårt liv. Vi kan ikke bare sitte og ha tro på at vår kall eller vårt løp vil bli en realitet helt av seg selv. Vi må aktivt søke vårt oppdrag eller kall. Men hvordan? Jo, ved å handle på vår tro. Mange mennesker har tro, og er bare man bare tror på noe. Men det her Jakob sier at til og med demonene tror, altså til og med djevelen har tro. Jakob 2:20 så står det at tro uten gjerning er unyttig, eller den er død. Så med andre ord, så vil det si at våre handlinger vil være i samsvar med troen. Tro er ikke først og fremst noe vi har, men noe vi gjør. Halleluja, det er stor forskjell. Så du skjønner at troen er et verb som har handling eller action i seg, og som får oss til å si og gjøre ting som gir faktisk det Bibelen beskriver som overnaturlige resultater. Om vi for eksempel bare sier at vi tror på Gud, så vil ikke det få oss frelst. Heller ikke vil det få oss til himmelen. Satan tror jo på Gud. Alle i fortapelsen tror på Gud. Det å ha frelsende tro på Gud betyr at vi med vår munn bekjenner at Jesus er Herre, og tror i vårt hjerte at Gud reiste han opp ifra de døde, som Romerne 10:9-10 taler om. Så å tro på Gud betyr at du taler til fjellet i ditt liv, og befaler dem å flytte seg. Du ringer ikke bare til en venn og snakker om fjellene. Ja, det er fine fjell. Nei, du skjønner at verden snakker om sine problemer, men trosfylte mennesker snakker til dem. Halleluja. Akkurat slik Jesus befalte oss. Så du skjønner at Jesus talte til trærne. Han talte til været. Han talte til fjellet. Han talte til sykdommene, og han talte til demonene, for å vise oss hvordan vi skulle bruke vår tro. Han visste, og han viste oss gjennom det eksempelet, at han var, som Jesus var, at om vi sier og tror med vårt hjerte, og de tingene vi sier med vår munn,
og tro det med vårt hjerte, så vil det skje. Det visste Jesus, for han er nettopp troens opphavsmann og fullender. Han demonstrerte nettopp det ved sitt liv. Og hva er det dette fører til? Jo, det fører til Gud blir æret. Så vil det skje, for Gud ærer din og min tro gjennom de handlingene som ligger der. Halleluja. Så tro er ikke bare å tro at Gud finnes. Nei, tro er å adlyde Gud, tale hans ord og tro at Gud vil forandre våre omstendigheter. Halleluja. Du skjønner at i løpet av livet så vil fienden alltid prøve å utfordre din tro. Han vil komme mot deg gjennom andre mennesker som er onde, eller som kjenner sannheten til og med. Han vil bruke omstendighetene til å bedra og distrahere deg. Han vil forsøke å hindre deg fra å være alt det Gud har bestemt deg til å være. Og det er opp til deg å bevare troen, vandre i tro og ikke i beskuelse. Kjempe den gode strid, tale til stormen og gå på vannet. Om du sitter og venter på at Gud skal gjøre alt enkelt, så vil du ikke oppnå noe. Hvis du tenker på at veien mot å fullføre ditt kall, ditt løp, ditt livsløp, eller din visjon og din drøm, så vil at det vil være en lett reise. Nei, da tar du helt feil. Den vil være tilfredsstillende, ja. Og berikende, ja. Men samtidig så vil den være en kamp helt til siste slutt. Den vil være en god strid, fordi Gud har garantert oss seier om vi følger hans plan. Du vil møte motstand, ja. For fienden vil komme mot deg på forskjellige måter, og du må bestemme deg for å kjempe uansett hva han kaster imot deg. Som en disippel, ja, troende, så må du være klar til å kjempe. Og denne holdningen er fullstendig annerledes enn det vi kanskje tror. Når troen settes i bevegelse, så våkner fienden. Sover du, da er fienden fornøyd, og trenger heller ikke å bruke tid på deg, hvis du skjønner hva jeg tenker på. Ja, men det høres jo mye mer behagelig ut, det akkurat det der, tenker du kanskje da. Ja, men det er bare det at om du hørte budskapet forrige søndag, så er det heller ingen krone og ære eller lønn å hente. Det er derfor dette blir så alvorlig. Jeg snakker ikke om tro bare for å ha noe å forkynne deg. Du skjønner at Herren har en veldig nøye plan og hensikt for ditt liv, og som det er meget viktig at du finner og fullfører, slik at du kan få din lønn og din krone. Halleluja. Vet du noe? Alt dette gjøres i tro. Alt er basert på tro, og det er den eneste måten å behage Gud på. For du skjønner at vi kan ikke være som marken eller makken, som ikke har noen ryggrad, og forvente å leve ut vårt kall. Men vi sier som Paulus at vi må kjempe troens gode strid, ta rike med makt, og ha en modig ånd i vårt indre. Så da vil vi overvinne våre fiender. Om vi ikke forstår troens prinsipper, eller bruker dem, så kan dette komme til å hindre oss i at vi fullfører det kallet og det oppdraget som Herren har forutbestemt, nettopp for akkurat deg. Hør her, vi ser dette her i Israels historie, og det var Guds plan for dem å innta løfteslandet. Men mange døde i ørkenen på grunn av sin vantro. De hadde ikke troen de trengte for å holde ut nettopp til enden. Men senere, etter at Josua hadde ledet folket inn i løfteslandet, så tok de aldri i eie alt det Gud sa de kunne ha, fordi de ble slappe og mistet troen. Se hva det står i nettopp Josua 18. Skal du se en beretning som beskriver dette
veldig tydelig og veldig klart. Josva 18, 1 til og med 3. For der står det. Hele menigheten av Israels barn samlet seg i Shilo og satte opp åpenbaringsteltet der. Landet var blitt overtatt rett foran ansiktene deres. Men det var 7 stammer igjen av Israels barn som enda ikke hadde fått sin arvedel. Det er interessant. Da sa Josva, og hør nøye nå, hvor lenge vil dere nøle med å dra inn og ta i eie det landet som Herren deres fedres Gud har gitt dere? Halleluja! Wow, wow! Det er nesten som jeg kan si, jeg har aldri lest det før. Jeg har aldri sett det før. Men her sier Josva, hallo, hvor lenge skal dere nøle? Hvor lenge skal du nøle på det Gud har gitt deg? Det han har talt til deg, det han har vist deg. Hvor lenge skal du nøle med å flytte deg fremover? Dette hadde ikke noen sett. Hvorfor ikke jeg? Og jeg tror kanskje ikke du heller det, men se her. Men Herren sa jo at de skulle gå over Jordan til de områdene som faktisk flyter med melk og honning. Det var et overmåte godt land. Overflodsland. Og her er det jo noen som ikke stemmer. Godt observert, kan jeg si da. For dette gjelder så til de grader i dag. Et liv i seier handler om å stride troens gode strid. Det trosfylte livet er vanskelig fordi det tvinger oss til å styre tankene våre og disiplinere kroppen vår. Halleluja. Derfor dette er så vanskelig. Men du skjønner, for å være brutalt ærlig, så vil mange kristne komme til å dø i liv, altså dø i livets ørken, for å si det på den måten, eller dø uten å ha inntatt alt det Gud har stilt til deres rådighet. Ja, som jeg preket om sist søndag, da vi, de vil komme til himmelen, men vil ikke fullføre sitt løp på jorden, fordi de ikke vandret i tro. Det er dette som er svært alvorlig, og som menigheten Kristi kropp vil ta innover seg i den tid som ligger foran og fra i dag av. Vi må ha blikket fokusert på Jesus og hans ord, ikke på omstendighetene rundt oss. For vi vandrer ikke i tro og ikke i beskuelse, som 2. Korinterne 2:57 taler om. Så dette betyr at Guds ord må bli mer virkelig for oss enn det vi vet via våre fysiske sanser. Halleluja. Hvor lenge skal dere nøle med å innta det Gud har lovt deg? Hvor lenge skal du nøle med å innta? Så la meg si det slik. Jeg har aldri sett i livets bok som... Du vet, det tales om i åpenbaringen, livets bok. Men jeg tror den er virkelig. Jeg tror også at navnet mitt er skrevet opp i den boken. Når sekulære humanister fornekter Guds nærhet eller himmelens virkelighet, så er det kun på grunn av at de lever i beskuelse, det vil si etter sine fysiske sanser, og ikke i tro. De aksepterer ingenting som ikke sanser. Sansen deres kan bekrefte, og derfor har de heller ikke noen forhold til nettopp Gud. Hør, på samme måte er det veldig mange kristne som fornekter deler av skriften, fordi de ikke klarer å forstå den. Selv om de tror på Gud, er det visse ting de ikke tror på. For eksempel noe av det av den hellige ånds gjerning, noe av det som har med Guds helbredende kraft å gjøre, eller Guds evne til å svare på bønn. De vandrer altså i beskuelse og ikke i tro. Dette begrenser nettopp det Herren kan gjøre i ditt liv. Om du lever på den måten i forhold til Skriften og den hellige ånd, for selv om du er frelst, så fullfører du kanskje ikke ditt kall og ditt oppdrag
slik Gud hadde tenkt for deg. Så la meg bare si dette. Dette er noe jeg alltid har forkynt. Og det er noe alltid jeg har lært. Og jeg er helt overbevist om at dette er forskjellen på religion og et liv i Kristus. At det er et levende liv i Kristus. Og jeg vet at hver gang jeg er kommet inn på et slikt tema, så finnes det mennesker som sier følgende. Ja, kanskje du sier det samme, jeg vet ikke. Nå fordømmer du meg. For er ikke min tro god nok? Og så videre, og så videre, og så videre. Hør, min venn. Vet du noe? Det er akkurat der fienden vil ha deg. Han vil ha deg til å spinne rundt i andedammen. Men vet du noe? Det er ingen fordømmelse for dem som er i Kristus Jesus. Halleluja. Oi, oi. Det verset støtter jeg meg til daglig. Daglig så må jeg påminne meg det. Ja, til og med jeg må minnes om akkurat det Paulus skriver der. At det er ingen fordømmelse for deg, Jon Tore. For du er i Kristus Jesus. Spørsmålet er mer om du skal lytte til den gale røsten. Eller om du nå skal sette troen din i bevegelse. Så på et tidspunkt faktisk i tjenesten, så måtte jeg forlate et sted jeg tjente. De ville ikke høre troens ord. De ville ikke, de ville bare høre det som klødde dem i øret, hvis jeg kan bruke det uttrykket. Det vil si alt som passet inn i deres religiøse liv og deres følelser. Vet du noe? Hvor lenge vil dere nøle med å dra inn og ta landet i eie som Herren deres fedres Gud har gitt dere, som vi leste om i Josva 18. De ville ikke, og jeg måtte bare gå videre. Hvordan er det med deg som lytter? Hvor lenge skal du være i din tilstand? Er det ikke snart på tide å reise seg? Hvor lenge skal du nøle? Slutt å nøle. Herren har gitt deg det. Er det ikke snart på tide at du lytter til den indre stemmen og gir han rett? Men i stedet så får du din næring fra andre som fyller deg med vantro og løgn. Herren har gitt deg det. Og går du bare over Jordan. Og når du kommer over Jordan, så må du stride troens gode strid. Halleluja. Du skjønner, Israelsfolket, de måtte stride faktisk 52 kriger inne i de lovede land. Ja, tenk det. Landet som flyter med melk og honning, som Gud allerede hadde sagt at han hadde gitt dem. 52 kriger måtte de utkjempe. Og tror du at det er noe annerledes for ditt liv og mitt liv? Nei. Jeg vet ikke hvor mange strider jeg har måttet utkjempe. Være utholdende og stole på det Herren har sagt. Jeg vet, og jeg har heller ikke peiling på, hvor mange strider jeg virkelig må igjennom i dag. Men, hør min venn, jeg har bestemt meg. Jeg vil stride den gode strid, bevare troen, og jeg vil fullføre løpet. Halleluja. Det er min holdning, det er min mentalitet, og det kan ingen ta fra meg. Halleluja. Det er hva jeg er skapt for. Hva med deg? Hør, til og med Paulus, som hadde et så viktig oppdrag og kall over sitt liv, måtte kjempe troens gode strid for å fullføre løpet. Det var mange situasjoner i hans liv. Hvis Gud, og han kunne garantert ha sagt, hvis Gud vil at det skal skje, så skjer det. Men, hør en ting, han gjorde ikke det. Han brukte sin tro til å overvinne omstendighetene, slik at han kunne fortsette mot sitt mål, for sitt kall og den hensikten han var forutbestemt til. Når datidens religiøse ledere, altså på Paulus tid, forsøkte å stoppe ham, så hadde han tro for at Gud ville gi ham styrke til å overvinne de ulike omstendighetene. Da onde mennesker angrep ham, hadde han tro for at Gud ville utfri ham. Da skipet hans ble knust av stormen, hadde han tro for at Gud ville redde ham. Da han gikk tom for penger, ja, hør min venn, så hadde han tro for at Gud ville dekke hans behov. Da han følte seg svak, hadde han tro for at Guds kraft fortsatt var virksomt
i han og fortsatte, og han fortsatte i tro. Så du skjønner, Paulus sa aldri, hvis det er Guds vilje, skjer det uansett. Nei, han kjempet for å fullføre Guds vilje. Han ba, han trodde, han sto på Guds ord og ga aldri etter for de omstendighetene som prøvde å presse han ned, eller de menneskelige følelsene som skrek i hans kropp. Halleluja. Alt for mange lar i dag livets stormer få ta avgjørende bestemmelser. Og så havner du på fullstendig feil kurs med livet ditt. Ja, så feil at du kommer bort fra det Gud ville lære deg og ha deg igjennom. Mange lar nettopp omstendighetene få diktere livene eller diktere adferden. Kjemp, min venn, troens gode strid. Bruk troen på Gud til å flytte fjellet. Få stormen til å tie og til å overvinne dine problemer og dine utfordringer. Halleluja. Vet du noe? Du får ikke stormen til å tie ved å se på den. Eller gå i en annen retning. Nei, nei, nei. Vet du noe? Du overvinner ikke dine problemer ved å legge et lokk over dem. Eller å snu deg vekk og tro at Gud fikser dette her. Nei, nei, nei. Vet du noe? Spøkelset kommer til å dukke opp før eller siden. For Herren vil lære deg å overvinne omstendighetene. For han ønsker for deg at du skal leve et liv i tro. For da blir han behaget, og du får oppleve den seieren som Jesus vant på korset. Halleluja. Jeg vet at du har blitt kraftig provosert eller utfordret i dag. La deg henge litt der. For spørsmålet mitt er nemlig til deg, er om du skal fortsette å flykte, eller om du skal fortsette at du flykter fordi følelsene i deg skriker høyere enn troen din. Du flykter fordi du tror at tiden vil lege alle sår. Vet du noe? Tiden kommer aldri til å lege alle sår som er blitt påført ditt liv. Det er bare Jesus som kan lege sårene dine. Jesus vil lege dine sår, for han ønsker for deg et liv i god helse. Halleluja. Hans ønske for deg er nettopp et liv i tro. Det å våge å se det, våge å ta stegene mot det. Det er det han ønsker, et liv i seier. Halleluja. Fienden ønsker et liv i nederlag for deg. Men hør, hvor lenge skal du sitte og se på? Hvor lenge skal du nøle til å ta initiativ og ta det i eie? Allerede det som Herren den allmektige har gitt deg. Akkurat nå så kaller Herren på flere. Ja, han ønsker for deg er fellesskapet. For du kan ikke utkjempe kampen alene. Han har ment deg for fellesskapet. Men sårene i ditt liv som har blitt påført, det roper så høyt i ditt liv, og du holder deg borte fra nettopp menigheten. Vet du noe? Det er akkurat der fienden vil ha deg. Vil du fortsatt akseptere denne tilstanden? Nå, min venn, er det tid for å bevege deg i tro, kjære venn. Og komme ut i den friheten som Herren har for deg. Det er tid for å ta sitt kors opp og gå i den kraft og den majestet som det evangeliet har nettopp gitt deg. Nå er det tid for å gå fra beskuelse og se med troens øyne inn i det usynlige, sånn at det usynlige vil manifestere seg foran dine fysiske øyne. Nå er det tid for ikke å skue eller vente eller å drøye. Nei, nå er det tid for å innta det Gud har lovt deg, med de ord han har gitt deg, med sine ord ifra, sitt ord som han har bekreftet det med, og med de ord som ja, kanskje andre mennesker har bringt til deg, som har vært så flotte, så gode. Du har kjent at de har skapt liv i ditt indre, men du har latt noen røster få legge lokk på de såkornene, sånn at troen på det Gud har talt har visnet hen, og du sitter der tilbake, og du bare ser
inn i det lovede landet som Gud har lagt foran for deg. Nei, nå det tid å reise seg på sine føtter og gå over Jordan og innta område etter område som Gud nettopp har gitt deg, min venn. Halleluja. La oss be. Far i himmelen, jeg takker deg for ditt ord, ditt mektige ord. La dette ord, Herre, få virke kraftfullt i den enkeltes liv. La det være til sånn en oppmuntring, Herre, at man kjenner det. Ja, nå er tiden for å gå. Herre, ber om at den hellige ånd skal virke kraftig akkurat nå. Berør hjertene nå, Herre. La kunnskapen bli til liv for dem, Herre. Ja, la det bli til liv. Jeg taler liv over den kunnskapen, over det de har hørt, Herre. Over troens ord, over livene deres, Herre. Jeg taler liv, Herre. Liv inn i dette, Herre. Sånn at de kan få se deg åpenbart, Herre. Og se sin forutbestemmelse og sin hensikt med sitt liv. Herre, for å si det, Herre, takk, Herre, for at vi er her akkurat nå. Takk for at du drøyer enda litt til, Herre, sånn at vi kan tre inn i nettopp det du har forutbestemt hver enkelt til i Jesu Kristi navn. Halleluja. Må Herre velsigne deg og bevare deg. Må Herre la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Må Herre løfte sitt åsyn på deg og gi deg full kommen fred. Vær velsignet, vandre i tro og strid troens gode strid, min venn. Amen.